få fra deg, Jon Alfred Bakken? Vil du ha denne mannen, unnskyld, denne kvinnen, som hos deg står, elske og ære henne i gode og onde dager til døden skiller dere? Vil du ha? Nei, det vil jeg ikke. Tror du jeg vil ha noe pressen ikke vil ha? Fuckers! Yeah! James! Rett om du har flaska! Du skal på bryllup for dette stadiet! Og så er vi kommet inn, og vi er huset stille. Og drøyte har jo nøkkel, han har gjort jo her i tiden. Jeg er jo lov en slange her, og synes vi er full av seg. Ja, det må si, vi må ta det.